Ja, jeg må få si en ting til før jeg avslutter denne videobloggen. Jeg trodde faktisk at det var noe i nyheten fra Norge om smørkrisen i Norge. Men jeg var nettopp inne hos Coop Prix her. Og de har jo alle typer smør nesten. Så noe ser. Det er jo stappfullt av smør. Alle typer. Bortsett fra Tine. Så smørkrisen er rett og slett bare bløff. Her kan de jo velge og vrake. De har nesten alle typer. Det eneste de ikke har, det er den der merkevaren til Tine. Og det er vel ingen som kjøper Tine. Altså, monopolbedriften Tine må jo boykottes. Så ikke kjøp de uansett. Kjøp den alternative merker, Søvenøve, Finden og Gjermeierier og sånt. I hvert fall ikke det der med meierismøret. Nei, kjøp Melange, kjøp Per, kjøp et eller annet. Det er så mye smør i butikken. Og så har dere klart å få skjemt ut Norge i hele resten av verden. De tror jo faktisk at det er smørkrise. Og så er det jo bare bløff. PR-stønt fra Tine Meierier og noe sånt. For å få deres merkevarer mer kjente. Det er så mye smør i Norge.